Sendinga sponses av byggmester Grande. Hei, og velkommen til nye sendinger i Verdal Lokal-TV. Herre vekka skal vi stifte bekjennskap med førsteårsstudentene ved skuespillerlinja i Tindved Kulturhage. Det er Asker Skrove som utfordrer studentene til å koordinere bevegelser og musikk.
Bye.
Verdal Videoverksted har begynt som forhandler for D-Safe. D-Safe er en elektronisk bankboks der du kan legge inn alt du redd for, som film, bilder, viktige dokumenter og alt annet som kan digitaliseres. Du får din egen konto som du kan logge deg inn på samme hvor du inne I verden, 24 timer I døgnet. Ta kontakt på telefon eller e-post, og jeg kommer hjem til deg og demonstrerer. Ekte julstemning får du på jul igjen. Kom til Stiklestad 13. og 14. desember. Coop Extra Bygg har åpnet en ny, stor byggevarebutikk på Moan I Levanger. Her kan du velge I tusenvis av byggevarer til lave priser hele året. Vi har bad, kjøkken, ovner, maling, og alt det du trenger til huset. Og husk, faste lave priser hele året. Vi viser enda et klipp av Vinne Musikkorps sin konsert Øst møte Vest. Og her får Lasse Sagen vise hvorfor han kalles Norges Tom Jones. That unusual to happen with anyone. Oh, I see you hanging around. Is that unusual to see me cry? I wonder. Is that unusual to go on with any time? When you are. And it's such a crime. See if you ever wanted to love anyone. It's not unusual to see me cry. I wonder what in this crazy love of mine. Love and never do what you want me to. Walking is crazy.
The old hometown looks the same. It's just a girl from a dream. And dear to me is my mom and pop. And down the road I look and heaven's ready. Hear a golden lips like cherry. It's good to touch the green. The old house is still standing. The paint is cracked and dry. And in that old oak tree that I used to play on. I'm a spirit.
real fight. Can you fancy a cold night kiss to wash away my loneliness? I can't deny her life, cause you're the only one can make me fly. I tell you, you're six spot. Six bomb, you're my six bomb. I believe you could turn me on, yeah. Six bomb, you're my six bomb. I see you give it to me when I need to come along. Six bomb, she's a six bomb. I believe you could turn me on, yeah. I say turn me on, baby, turn me on. Six bomb. Kom her, jenter! Er det rart at det vokser ut mye rart på oss mannfolk med så mye rart til det her? Dette hormonfest! Har byen som forhandler for D-Safe. D-Safe er en elektronisk bankboks der du kan legge inn alt du er redd for, som film, bilder, viktige dokumenter og alt annet som kan digitaliseres. Du får din egen konto som du kan logge deg inn på samme hvor du er i verden, 24 timer i døgnet. Ta kontakt på telefon eller e-post, og jeg kommer hjem til deg og demonstrerer. Ekte julstemning får du på jul igjen. Kom til Stiklestad 13. og 14. desember. Coop Extra Bygg har åpnet en ny, stor byggevarebutikk på Moan i Levanger. Her kan du velge i tusenvis av byggevarer til lave priser hele året. Vi har bad, kjøkken, ovner, maling, og alt det du trenger til huset. Og husk, faste lave priser hele året. Da skal vi tilbake med mer fra Hagegrynkompaniets forestilling Tatt på kornet. Møtet er satt. Som ny styreleder vil jeg ønske nye styret velkommen til styresmøtet i samvittlaget. Det var egentlig tenkt således til enig at en styresmøte skulle være i Trondheim i byen. Og jeg vil jo se det har vært styggartig bort på prinsen i helgen og fått akkreditert med trondhjemmeren. Men således svarte jeg altså ikke. Det ble ikke noe av din der.
tidsstilen når jeg flyger og venter for ordet. Han Victor, han i Fyrihjem. Så han kommer ikke mer. Og han Benum, og Skjerve Bjartnes, de i Fyrihjem, de også. Så de kommer heller ikke mer. Nei, først så er flyen flyen. Først sånn, sier jeg. Det støtte flyer til folk som vi gjør enda. Jeg skal begynne med å referere fra sakfestet. Gjør det bare en sak. Altså, sak 1. Hva skal vi finne på nå? Hvis ingen har merknet det, sakfestet, så gjør det fritt. Og Sora har ikke bedt om ordet. Navnet Mette Storhaug, og jeg en kooperatør som helst vil fusjonere litt i både nord og sør. Både jeg og Victor, vi var begge enige om at Trondhjemmeren skulle vi jakku samarbeide med. Vi ville bli så stor som en remer reta ned, men så så vart det nu ingenting tå det. De store planene våre, det vart det ikke noe tå. For helve bygda sa som så, det henne vil vi ta noe tå. Jeg blir så forbannet altså. Nå har jeg tenkt det at de skulle bytte ut han Trygvason på torget i Trondheim med en ekt kooperatør fra Ørlena. At Sagvoldene flyen blandet seg bort igjen, det kan så være. Men at Arbeiderpartiet Iversen også blandet seg bort igjen, det skal de få angre på. Det skal ikke komme en kron ifra samfunnsdagen og mer til å pusse opp gatene på Ørlena. Det blir ikke snakk om det heller! Så da, Bjørn. Vi kan jo finne noen annen å fusjonere litt grann med Veresfest, for eksempel. Og ikke tale om! Vi skal ikke ha noe til administrasjonen vi flytter opp i Helgodal, da. Og at Veresbyggen skal få flertall i representantskapet. Nei. Kan du tåle fred flyet litt grann? Så vi får fusjonere litt grann, for i gangs skyld. Ja, her synes kanskje det var en god idé. Veresfest, ja. Ja, da kan vi jo sette opp i statuet til meg på Brattåsa. I stedet for å bytte ut en Trygvason i Trondheim. Jeg skjønner ikke, Annie, hvor de skal blande den farskapssaken oppi det henne igjen. Er det noen som bryr seg da om hvem han Trygg var sånn til for noen? Det var da vel bare en ko? Herregud, for en styr. Som rettet ifra Leivån vil jeg si at ikke vet jeg hvor Brattåsen er hen. Ikke vet jeg hvor Trondheim er hen heller. Og ikke vet jeg hvor fusjon er hen. Men jeg vet hva Leivån er hen. Det er ikke det på Hoang. At ikke du vet hvor Brattåsen og Trondheim er, det bryr jeg meg ingenting om. Og hvor Leivån er, det er det jo bare kommuneledelse i hverdagen som bryr seg om. Men jeg skal fortelle dere hva jeg bryr meg om. Det er fusjon. Og den vet jeg hvor Leivån. Den er hinsides alt. Og din tosk. Navnet Mette Flyum, og jeg en kooperatør som vil bevare samvirsken som den har vært i før. Alt skulle helst ha vært som det var i gammel tid, likent som han minst og strev i 1899. Nei, aller tror jeg Trondos har lagt en sånn kabal at Sjekkerfossen og Løkstad har fått noen filial. De har nok lagt ned alle filialene som vi har. Så bygda folket mått på øra etter kak og kaviar. Nei, Tost. Hørsel. Og din hårdstev. Nå tror jeg vi avslutte en møte. Finn hangemann igjen. Nei, og så får jeg flere at etter vi drikker kaffe nå.
så får du opp i skalet og til høytvermeren din. Og høytvermeren din bidrar med en fusjon. Vi har sittet i krimen i all annen sin da. Du blir jeg nei til det hele jeg flyter. Ned til bunnpris og ser om de er der i lamme andre rånerne.
för klockan är ju snart 7. De skulle ju ha varit i sängen för länge sedan. Ja, vad skulle de då vara det? Vi måste om vi finna. Det är håplöst det henne. Chokolade och dropp så sånt.
da gikk han fra meg med sorg I øynene, var versken ung eller særlig glad, og blåvest visna kring alle øynene. Og jeg sto att som den tosk jeg var. Gata opp og gata ned, katten går og ungene ved.
pyr og krøle I veia. Bestandig skal de komme og leie. Alle malle der for kalle. Bommusikken går og spalle. De skal være skik og de spalle. Alle malle der for kalle. Har begynt som forhandler for D-Safe. D-Safe en elektronisk bankboks der du kan legge inn alt du redd for, som film, bilder, viktige dokumenter og alt annet som kan digitaliseres. Du får din egen konto som du kan logge deg inn på samme hvor du inne I verden, 24 timer I døgnet. Ta kontakt på telefon eller e-post, og jeg kommer hjem til deg og demonstrerer. Ekte julstemning får du på jul igjen. Kom til Stiklestad 13. og 14. desember. Coop Extra Bygg har åpnet en ny, stor byggevarebutikk på Moan I Levanger. Her kan du velge I tusenvis av byggevarer til lave priser hele året. Vi har bad, kjøkken, ovner, maling, og alt det du trenger til huset. Og husk, faste lave priser hele året. Det var det vi hadde denne vekka. Tips oss gjerne om ting som skjer I hverdagen. Det vår pilgrimskare skal Vi blir lyckliga